Skagerrak igjen. I dag er det skikkelig dypt vann som står på programmet. Vi skal fiske etter hvitskate, kveite og håkjæring. Med i båten i dag har vi Jørgen. Hoi hoi! Og så har vi selveste storfiskeren, Mr. Tronhus. Vi har også med oss noen andre båter ute i dag, og er vi skikkelig heldige så skal vi få være med på å levere fisk til merking i regi av Havforskningsinstituttet. Så det blir spennende å se. Heng med! I dag kjører vi veiertakkel. Vi er ute i Skagerrak, så selv om jeg har rigget meg for så vidt og rustet til å ta hvitskap og kveite eventuelt på, så er det jo håkjæring her. Jeg kjører en 12-0 Owner Tournament med Fredrik sitt selspekk på, som jeg har på slepet. Der gikk søkket. Og ca. 3 meter over banen så har jeg en opphenger med en single heil makrell på. Og det selspekket til Fredrik, det satser vi på at setter et relativt godt duftspor i sjøen. Så kjører jeg en Søvik Light. Sånn at også i tillegg, når det ligger på bånden, så holder det lenger enn makrellen. Så det er litt strategisk sånn sett da. Så da er det bare å få dette ned til bånd. Og se hva som skjer. Da er det Jørgen sin tur, får vi se her. Det er ikke noe gyrt. Bra! Det er bare jevnt og godt trykk på nå. Det er ikke bare vinsje. Det er ganske fint. Godkjent i dag? Godkjent i dag. Det begynner å nærme seg nå. Hva kan det være? Kan det være hvitting eller glassvar? Eller? Knurr. Med min trakt så er det knurr. Det er en liten, åkjæring. Liten åkjæring. Så bra. Jørgen er i gang her med å lande en liten åkjæring. Se det! Ei, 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 ei! Grattis, Jørgen! Der ligger den, og kjæringa til Jørgen. Perfekt kroka i munnvika. Den var fin. Sliten og fornøyd mann. Definitivt. Det var gøy. Det har vært det. Ja, dette er gøy. Så. Ja, det er en liten en, så det var vel det du ville ha, var det ikke det? Jo, det
Ja. Da er overskjæringa sikra. Skrogsida til Eirik og Østermiddagen fra Oppløsningsinstituttet. Ja. Kan prøve kanskje å sette den på den, eller? Ja. Liten og sart. Liten og sart. Ja. Nå husker jeg det en stund. Du må... Ja. Går den. Herlig! Vi har jo en situasjon hvor faktisk det ikke har gjort noe utslag på klikkeren, så, men vi har fisken kroka. Den tror jeg sitter allerede. Så bare... Ja, nå begynner den å gå litt rammel. Dette er ekte kjærlighet mellom to menn. Ja. Den var mye bedre. Ser jeg som foran? Ja. Nå er jeg dyr der. Så det blir spennende. Dette blir herlig. Det kan vi regne med. Ikke sikkert det er så viktig på det. Det kjentes greit ut. Jeg tror den er fin, ja. Ok, er vi klare? 1, 2, 3, let's go! Ja da! Den sitter den, ja! Det er hook-up. Det er tungt. Dette er skikkelig tungt. Dette er større enn den jeg fikk, definitivt. Oi, han vil ikke bli med. Noe sier meg at vi har en skikkelig feil kjæring her. Det er i hvert fall en grei kaliber på den. Det tror jeg ikke det er noe tvil om. Da er vi halvveis. Pumper på lavgir. Det stopper, venter, pumper, venter. Og tenkt at det ikke er så mye pumping i det hele tatt. Det er mest sveiving. Bare truer. Men den kommer sakte men sikkert opp. Nå skal vi se fisken i natten. Ja. Dette blir veldig spennende, for nå er jeg på toppshotten, og den er fortsatt blytung, så... Er det sil eller sei? Det er ikke si, altså. Ikke nei. Fisken nærmer seg. Jeg håper at det er en decent sei, så ikke jeg blir stående igjen her som en nisse. Ja. Ja. Nå er det ikke så lenge før vi finner ut, uansett. Jeg tror han kommer... Jævlig rar svømming, altså. Kveite! Ja, han står og stanger nå, liksom. Er du litt sliten, Atle? Ja, men Black Magic-beltet, det var tingen. Så jeg kan egentlig ikke klare det, altså. Her er taklet. Da må vi... Bare instruere oss nå. Ja, jeg må bare... Det burde du løsne. Å fy faen. Det er ikke noe til å... Åja! Åja! Skal ned da. Husk at du filmer. Få med dette her. Klarer du å ta den hvis jeg
Jeg vet ikke om han er klar til å ta seg en gang, jeg. Fortell meg at han fortsetter bare. Han står... Ja. Han står bom nå, altså. Det kødder ikke. Og Arun? Så vi tar da opp til Arun. Oi, da begynner han å komme. Oi, oi, oi. Her har vi fisk. Her har vi svær fisk. Det er veldig lys. Det er et godt tegn. De store er ganske lyse, har jeg lagt merke til. Halen kommer først. Ja, den er tailwrappet. Det er derfor, da. Nå kan jeg ikke ta litt på sånn. Ja. Den er svær, altså. Den er kjempe. Her sitter Fredrik, som til slutt fikk krokan. Og her er fisken. Bort 3,5 meter. Grov rygge. Vi fant ut at det holder opp i hvert fall, så prøver vi ikke å måle omkretsen på den, for det er vanskelig å komme til. Nå er vi Mr. Moland på vei for å prøve å eventuelt merke. Skal dere klippe selv, eller skal jeg klippe, eller? Det er bare en øvelig ting, jeg kan se om vi kommer nærmere. Ja, hvis dere kommer nærmere, så... Bildene slipper nøtter på. Og så trenger jeg det undervanns GoPro-en som ligger i setet. Ja. Sånn. Nå skal jeg oppe av vesten. Så bra. Så. Nå trenger jeg et stykke undervanns GoPro. Da er vi i ferd med å pakke sammen. Det har vært en begivenhetsrik dag. Klokka er nå halv åtte ish, tenker jeg, på kvelden. Vi fikk landa to håkjæringer. Jørgen fikk sin første håkjæring, som ble merket av Espen Moland i Havforskningsinstituttet. Og så klarte jeg å få en opp til slutt. Ny PB på meg
Hva ble det da? Over 420 kilo estimert. Ja. Veldig gøy. Den tok ikke sjansen på å merke med akustisk sender, så den ble bare tatt noen småprøver av, og så slapp vi den ut igjen. Og så ble det landet en fisk i Lars Holte sin båt, som ble merket med akustisk sender. Så alt i alt en veldig vellykka dag på sjøen. Nå skal vi bare få opp takla fra vannet, og så skal vi sette baugen innover mot land før regn og torden som er meldt kommer. Takk for at du så på. Vi ses.